velkommen til en ny vlogg og en ny uke. Nå er det på en måte den ordentlige, eller ikke ordentlige, det var ordentlig sesongstart, men den offisielle, internasjonale sesongstarten i Østersund denne uka. Og vi reiser i morgen, og jeg skal siste økta på rulleskimølle i dag, for det er jo ikke skiføre og ikke rulleskiføre, så da er det rulleskimølleføre. Og så er det jo da det store pakkekrukset da. Fordi jeg skal jo være nå, i dag er det 21. november, og jeg skal være borte til 22. januar. Så det vil da si at det er jo 2 måneder faktisk. Og da er det jo lett å pakke. Typ sånn, jeg må bestemme meg i dag. Hva skal jeg ha på meg på julaften? Det er et veldig godt spørsmål. Ikke at jeg skal pynte meg så veldig mye, eller liksom trygg på meg, men det er jo litt hyggelig da. Og på en måte gå i noe annet enn joggedress. Altså, du vet sånn, dette skal jeg ha på meg, og så angrer man jo selvfølgelig etterpå, fordi du følte det ikke den dagen, ikke sant? Jeg bare melder om at parkeringen på Sognsvann fungerte helt ypperlig. Helt til du skulle begynne å sette opp stiplerlinjer. Men nå har jeg på en måte rantet nok om kommunen i det siste. Så det skal jeg ikke gjøre mer, så nå skal jeg på økt. Årets siste. Eller nå jinxer jeg det så mye. Det er ikke, jeg sier liksom melder årets siste det, årets siste sånn økt. Men det var i hvert fall en hard og bra økt. Det er jo noe annet å gå på mølle enn å gå ute på ski. Det er liksom litt mer sånn her punch på en måte. Åh, se på skiforeningsjenta. Herregud. Her du kunne vært en OL-maskott med de klærne der, altså. Ja. Det må jeg bare si. Ordkrok og ja. Kjørt på deg. Stolt. Reunion. Det er koselig, ass. Det var vel egentlig før beitestølen vi så hverandre sånn. Mm. Når er det da? Når var det? Det er lenge siden. Slutten av oktober. Ja. Ja. Ja, det stemmer. Og nå er det 22. november. Mm. Og så kunne vi ha en liten joggetur i dag tidlig før jeg skulle reise. Og så er det en måned da, til neste gang. På kvalitetstid nå, 40 minutter. 40 minutter kvalitetstid, fordi da Trygve, som dere vet, har vært syk. Jeg kjeder meg så mye at det jeg har gjort er bare å snakke til kameraet mitt. Mm. Som er liksom da, fordi... Det blir overload i vloggen. Ja, det blir det. Men det folk kanskje ikke forstår, er at jeg er et veldig sosialt menneske. Og akkurat... Det er toppidretts-life nå, er liksom sånn at du ikke kan se så mye venner, alle er syke og bare holde seg alene, og det er jo ikke min favoritt. Og når du også var syk, så ble det kamera da, som var vennen min. Men jeg har jo veldig mange venner som ser på vloggen da, på en måte. Det er, ja. Ta-da! Jeg tror faktisk det er mamma som har sydd, mamma eller mormor som har sydd i julekalenderen. Så nå synes jeg det blir riktig så fint. Så nå har jeg litt mindre dårlig samvittighet for å være borte hele desember. Og nå skal jeg reise. Hvor lenge har jeg sittet i juni? Reiste 12, cirka, nei, 11. 11, 4 timer. Nei, 5. 5, nei, 4. 4. 5 to go, kanskje? Silkeflyttet med her med. Det var sånn, da var han veldig sånn der. Endelig fremme. Åh, var det godt å legge seg, heller vil si. Jeg har sittet det hele dag, så på en måte man skulle tro at det hadde vært godt å bevege seg, men nå ble det ganske sent. Jeg tror vi brukte sånn 11 timer eller noe sånt hit. Da ble det ikke en
en joggetur som det ofte pleier å bli hvis jeg liksom har reist lenge, for det litt digg å få litt blodsirkulasjon, så det gikk jeg heller for. Ikke blikk over det på. Her nå. 15 minutter å lese bok og ha recovery pump og bare wind down, så legge seg, og så få i gang skrotten i morgen. God morgen! Storsjøen uten is. Det grunnen til at jeg kaller Østersjøen verdens kaldeste plass i november. Den vinden her er sur, altså! Oh. Hi, I'm Ingrid, and this is the first day in Östersund. And today I want to bring you to the very important material and equipment control we have to do every season before the first races. A lot of important checks before we can get this biathlon party started. We will also take some photos. Hi! Hello! Can you cross your arms, please? Nice! This was the official photos for the IBU accreditation. So then it's Salomon. Exactly. Very natural. I know. This is also even more natural. Whoa! Yes! This is Ingrid. This is how it should be. Very casual photos. Okay, now we will do a green screen. I think it's for before the races. It's like when your name comes up, like this. Cool. I don't know if you saw like Lynn, and they had like, she was really beautiful. And with her hair and makeup done. Every year I think that maybe I should have done something. And I regret that I didn't do any more effort. I gave up 5 years ago. This is me. They actually put up a mirror. Yes, that's me. It feels like this, and it's easier to turn. And action. I think that's the better way. That was too fast. Too fast? Yeah. Ah, perfect. Now we're looking at my personal data, like my skis, rifle, family status, engaged. Engaged. Ooh. Yep. But we will check like this sponsor, for example, the gloves, the rifle, this one. Since I'm a Lynx shooter, I always shoot with my butt facing the camera. So it would be a really good place to put like a big sponsor on the butt cheeks. But that's not allowed. Wow, I could have sold that one. Checked. It's heavy load to carry. Every time if a new athlete comes into the World Cup, they have to do this. We need to do some adjustments to not show too much logo. Check the size. Okay. Now everything? Good, nice. Now we're finished. I will go back home, have some lunch, get some rest after this exhausting experience. And then I'll see you guys in training afterwards. Okay, we finished up for today. Now all that's left is the competitions, I guess. And also, I need to find my over boots in this. They're all snowed down and I don't know where I put it. Ooh. Stay positive. Well, tomorrow is the mixed relay. It's the first competition of the year. I'm really excited and I just hope to have some good shooting, actually. Come on. Fra Østersund. Race day. Strålende vær. Du tror på at det er lenger? Ja. Ja? Det har jeg, veldig. Det var ikke et ledende spørsmål i det hele tatt. Nei. Det er skiftet som sa nei nå. Ja. Nei, men jeg har det. Jeg har skikkelig troa. Det er det, ja. Ja. Jeg skal få ha det gøy. Det er det viktigste. Litt gøy. Skal ha lettis. Ja. Åh, det gleder jeg meg til å se. Du skal følge med, så bare stå i juni i vekslingszonen og bare ha helt lettis med Ragnar, liksom. Tenk om du bare kan gi meg en ledelse på sånn 2 minutter eller noe. Ja, det var digg.
Det er ganske digg å gå ut på en 4,5 kilometer da. Ja. Nå er det kaos her. Ok, det var en sjokk start. Åh. Østersund, ass. Her er det rart å gå skiren. Men, meget fornøyd skal vi finne dagens fangst. Oi. Woo! First race, first podium. Så er det på en måte sånn, hvis man har gått på lag med Johannes Mø og Tarjei og sånn, eller egentlig mest Johannes da, som vinner basically alt, så blir man jo litt sånn, andreplass, er det bra? Eller er det ikke det bra nok? Men jeg synes det var bra, så jeg veldig fornøyd. Og så tenker jeg, nå er vi i gang liksom, nå. Let's get this party started. Skjønner du hva jeg har gjort? Hei, hei. Oi, oi, oi. Nå skal vi kose oss. Jeg gikk ikke på plass. Et lite kongelig vink her på hjørnet. Ok, det er Karo og jeg som var oppvasken i dag, men Gianluca har liksom satt i gang her. Gianluca bare tok hele. Emilie, ser du den slående likheten mellom Lina i Lønnenberg og meg nå? Fordi jeg så meg selv i speilet, og så var jeg bare sånn... Der var Lina! Ja, ja, når du sier det, så... Og jeg har ikke engang operert tanna. Nei. Woo! Men altså, Ragnar. Ja. Fantastisk. Bra, Marte! Takk! Fantastisk laginnsats! Hallo, jeg tror vi er nesten... Vi må være det beste laget. Ja, det var gøy. Karo 4, du er 8, og jeg er 7 hittil. Ja. Og Juni er jo ikke ganske bra med hun også. Og så er vi vinneren. Lisa! Ja, det er... Jeg utnyttet henne i Torun da, så... Gjorde du det? Altså... Nå har Marius gått siste runden sin, og... Det kan være det blir 4 jenter. Topp 10. Altså, jeg tror ikke dere forstår hvor bra det er. Marte Tire hadde lagt det opp, og det var sånn, hvordan skal det gå med jentelaget? Hvis vi kommer 4 jenter topp 10. Altså... Ja, Frida. Det var Frida som gjorde. Jeg skal ikke stjere en annen fra hun, men jeg skjønner meg på den. Jeg er også for hun håper. Ja. Rått. Det er en skitbra. Fy søren. For en forbilledlig gjeng, dere. Refleksbanden. Hallo! Hei, hei! Ut på døra! Det er byjentene. Fy søren.